på et Hemnes jazzklubb. Og stemningen god. Og vi har trøkt verdens største trøndere inn I bilen her. Ja, det går bra. Vi gleder oss helt litt spennende. På et slags tiltak fra Midtnorsk Jazzforum som heter Midtnorsk Ungdomsstuben. Når jeg gikk første videregående, dere gikk andre videregående. Altså, hvor mange år siden det? Fire? På starten av band med Øyvind uten Nicolas eller jeg var egentlig gira på å starte en tromme vibraphone duo da så jeg hadde lyst til å spille litt sånn egenskrevet musikk så synes jeg det var fett å spille med Øyvind og så snakket jeg med Nicolas om det også så slang han seg så bare var det, den sommeren så tok vi første øving hjem til Nicolas og bare prøvde noe låter det ble jævlig høyt og Første gang var det dine låter. Men Nicolas slang seg på ganske fort, og Nicolas hadde også en del musikk som han ville få spilt da. Før var det jo litt den der jazz-måten å gjøre det på. Kjøre gjennom headen en gang eller to, og så var det ut I kor og tilbake til headen på en måte. Den har vi gått litt bort, eller veldig bort fra. Nå det mer på, mye mer improvisasjon, men også nærmest litt mer sånn spontan. Komponering og arrangering. Og så føler jeg mer at nå bare, nå går vi mer etter det vi bare synes høres bra ut, uten å tenke form ofte også. At vi bare sånn her, hvis det funker, så gjør vi det, uten at vi måtte ha en ramme som satt på forhånd da. Fordelen vi har spilt veldig mange konserter sammen, at man blir veldig trygg på å gjøre utrygge ting, på en måte. Ja, det jo det vi prøver å bli god på da. Kun kontrollere det og ikke ha kontroll. Kanskje bygd opp et slags språk, sånn rent ensemble-messig. Sånn, hvis man ser for seg at vi har en samtale, så har vi visse emner som vi pleier å gå til. Og så kjenner man igjen de emnene. Mer for hver gang. Veldig sånn artsy. Men det, jo, men det jo ikke sånn at vi bare gjør helt nye ting hver gang. Men mer at man kjenner hverandre så godt at man ikke trenger planlagt. Variasjonen og det impulsive. ECM-bildet overalt her. Ja. Den fjerde der kunne vært sånn hubroplate. Tang. Sånn tang og steina, sånn med bløtt. Nå skal vi ut til Trondheim og spille konsert på Dokkesøy. Det blir veldig gøy. Vi skal ha med oss Mette Rasmussen. Det jo samarbeidet med Mette nå blitt veldig... Jeg synes det har vært ganske avgjørende for utviklingen fremover. Hun pusher oss da. Ja, det litt det da. Hun ekstremt flink på å bare komme med ideer som, man, som vi aldri hadde kommet med da. Skal beskrive I Like to Sleep med tre ord. Hva vil du ha sagt da? Uten å si Nicolas, Amund og Øyvind. Øyvind, Amund og Nicolas. Ja. vi
spilte dagen etter Skien, så spilte vi I mandag. Der var det tre eldre damer som kom. Det var alle som kom, men de hadde med seg masse godteri og noen flasker vin og koset seg veldig. De stilte oss mye spørsmål og ville at vi skulle presentere oss selv før vi begynte å spille. Og hadde veldig mye sånne artige ting de sa. Skal vi til Bergen og Arendal, Inderøya, og så skal vi opp til Sortland og Vadsø. Slå Bodø I mai. Det liksom første gangen vi har vært ordentlig på tur, da. Mm. Så når vi var ute på turnéen, når vi ga ut plata vår 2017, så prøvde vi jo å mekke turnéen selv. Det var jo et pes, liksom. Sånn som det sikkert pleier å være for veldig mange som prøver å komme seg ut her. Det var støtte som man ikke fikk, og gikk liksom I null, da. Mm. Og vi var sjelig glad for det, liksom.